Så har du sagt en gang at fotball bare morsomt, så det vel gøy uansett da. Ja, det det. Så det ikke noe, fotball ikke farlig, så det bare, det det man elsker, og man koser seg og spiller fotball. Så det men for å få sjansen til å si at takke gutta og klanen for alle støttene, og det har vært veldig morsomt. Får vi se deg i Vålerenga-drakt igjen? Ja, det gjør vi.